26. 26. Ut i naturen. Ut i naturen. Ser du tårnet der borte? Ser du tårnet der borte? Ser du fjellet der borte? Ser du fjellet der borte? Ser du landsbyen der borte? Ser du landsbyen der borte? Ser du elven der borte? Ser du elven der borte? Ser du broen der borte? Ser du broen der borte? Ser du vannet der borte? Ser du vannet der borte? Jeg liker den fuglen der. Jeg liker den fuglen der. Jeg liker det treet der. Jeg liker det treet der. Jeg liker denne steinen. Jeg liker denne steinen. Jeg liker den parken der. Jeg liker den parken der. Jeg liker den hagen der. Jeg liker den hagen der. Jeg liker denne blomsten. Jeg liker denne blomsten. Jeg synes det er pent. Jeg synes det er pent. Jeg synes det er interessant. Jeg synes det er interessant. Jeg synes det er vakkert. Jeg synes det er vakkert. Jeg synes det er stygt. Jeg synes det er stygt. Jeg synes det er kjedelig. Jeg synes det er kjedelig. Jeg synes det er fryktelig. Jeg synes det er fryktelig.